Forhåndsstemmingen til høstens valg er godt i gang her i Færder. Kommunen er med i en forsøksordning der du mottar valgkortet digitalt. Det er fint hvis du har valgkortet med når du skal stemme, men det er ikke nødvendig. Valgkortet er til for å gjøre registreringen enklere for oss valgmedarbeidere. Det viktigste å ta med deg når du skal stemme er gyldig legitimasjon. Du kan forhåndsstemme på servicesenteret på Tinghaug og på kommunehuset på Tjøme. Lurer du på noe, gå inn på valg.no. Godt valg!